Hei hei, velkommen til Øvrige bibliotek. Nå skal vi ha tour av biblioteket og vise dere om bøker. Hei, hva heter du? Jeg heter Gunn-Heidi. Hva jobber du som? Jeg jobber med bibliotekar ved biblioteket. Ja, hva synes du om arbeidsdagen her? Den er helt fantastisk. Ja. Ja, nå i første etasje så har vi barnebøker og bøker for litt yngre ungdom. Så nå skal vi se en veldig bra barnebok. Her har vi Tut og Kjør, eller kanskje Gullkatten. Har du lest den? Her på biblioteket har vi mange muligheter, og i første etasjen så er det mulighet for å bare sette i sofaen, lasse, sakkosekk, sjakk, alt mulig. Om du ikke har egen PC, kan du komme hit og låne PC ved Alexa, og det er fri wifi. Her finner du bøker for litt yngre ungdom, som blant annet disse dagboka og faktabøker som Guinness rekordbok. Her kan du også låne filmer. Du kan også låne filmer og bøker på automaten selv. Ellers kan du gå til resepsjonen og låne der. Nå er vi i andre etasje, og her finner vi bøker til litt eldre ungdom og voksne. Vi finner også bøker som er lengre romaner, og faktabøker som for eksempel fra 1. og 2. verdenskrig, og kjente byggfolkbøker. Hvis du liker kjærlighet, drama og fantasi, så er dette en bok for deg. Det er 6 bøker i serien, og jeg vil anbefale for ungdommer over 13. Her er mange andre TikTok-bøker. Om du har lyst til å studere et sted der det er litt stille, så er det ordnet plass til å studere på. Her er det å låne PC, og ta biblioteket her ligger jo lokalt i sentrum, så du har jo butikk og misjoner rettet på deg. Her er bøker veldig godt sortert etter alfabetisk rekkefølge og sjanger. Og hvis du fortsatt ikke finner dem, kan du spørre bibliotekaren. For dem som har lesevansker, eller rett og slett bare ikke liker å lese, så har de også et stort utvalg av lydbøker. Her har vi et eget område for lokalhistorie og hobby, så hvis du blir inn hit. Her ser du blant annet masse bøker om 2. verdenskrig. Her er jo Norge. Om du er interessert i lokalhistorien på Avre, så kan du nå komme hit og se her. Og her er mye hobbybøker, strikking, hackling, mye rart. Takk for at dere var med og så på tåren. Ha det!